Da er vi i gang. Velkommen alle sammen til N1-kurs. I dag så skal vi gå igjennom hvordan systemet er bygget opp, en del teori, og det blir litt økologitime. Noen av dere kommer kanskje til å huske en del av de tingene jeg snakker om fra studier eller noe dere har vært borte i tidligere. Det som er planen for dagen, det er jo da å bli kjent med N1-systemet, hvordan det er bygget opp, og jeg kommer også til å bruke en god del tid på å forklare hvorfor det er sånn som det er. Som dere skjønner, så er N1-systemet, det er praksis, men det er også ganske mye teori i bånd, og jeg tenker at det de som skal, dere som skal forholde dere til det, bruke det på et eller annet vis, kommer til å ha nytte av også å vite hvorfor det er sånn. Det er ganske mange spørsmål om det praktiske som har svar i det teoretiske. Så det vi skal gjøre, det er at jeg skal nå bare veldig kort, sånn helt innledningsvis, snakke litt om rundt N1. Og så skal vi gjennom disse tingene her i løpet av dagen. Harald skal snakke etterpå om natursystemnivået. Det er jo det nivået hvor vi finner de naturtypene som brukes i kartlegging og så videre. Så det er liksom den delen av N1-systemet som de aller fleste forholder seg aller mest til. Og det er det jeg har hovedfokus på videre utover dagen også. Inntil vi skal begynne å snakke om beskrivelsessystemet, som da er alle variablene som kan brukes til å beskrive ting i mye større detalj enn det typene gir åpning for. Og så skal Trond Simensen komme og snakke om landskap til slutt i dag. Og da skal jeg begynne med å si litt om bakgrunnen. Og bakgrunnen er blant annet denne tidslinja, som strekker seg tilbake til 2005. Da ble det bestemt at vi skulle ha et naturtypesystem som svarte på naturtypedefinisjonen i det som den gangen bare var et utkast til en lov, naturmangfoldloven, som ble vedtatt i 2009. Men den har en definisjon av naturtype, som dere kanskje kjenner til. Naturtype er definert som en enhetlig type natur med enhetlig miljøforhold og artssammensetning. Det vil altså si at naturtypedefinisjonen, den krever at man tar hensyn til hvilke arter som finnes på et sted, og miljøforholdene på samme tid. Og det hadde vi ikke et system som gjorde før N1. Så for å kunne bruke for eksempel da utvalgte naturtyper, som er et virkemiddel i naturmangfoldloven, så trengte man et naturtypesystem som forholdt seg til den definisjonen da, som naturmangfoldloven bygger på. Og da ble det N1 fra 2005. Selvfølgelig, det å lage et system som skal fange opp all variasjon i norsk natur, det er helt umulig. Og det har jeg vært helt klar på hele tiden. Jeg har hatt ansvaret for utviklingen av systemet siden begynnelsen, og vært veldig ydmyk i forhold til det at det å fange opp alt, det er ikke mulig, men vi kan gjøre så godt vi kan. Og det holder vi jo på med fortsatt. Som dere ser her, så har vi hatt en versjon 1 i 2009, en versjon 2 i 2015, og så har den da fått noen komponenter ekstra, en ny landskapstypeindeling i 2019, en ny ferskvannstypeindelingen i fjor vår, og den skal dere få høre mer om utover disse dagene. Og så kommer N1-3 16. november i år. Det er liksom det nye, så det har vi holdt på med nå i noen år, vi som jobber med utviklingen av N1-systemet. Og den skal jeg snakke om i morgen ettermiddag. Hva er det som kommer? Men her så er det bare N1 versjon 2.3 som er i fokus for siste gang på N1-kurs. Ok. N1 har en offisiell rolle. Det vil også si at Stortinget har vedtatt at N1 skal ligge til grunn for all offentlig finansiert naturkartlegging i Norge. Og regjeringen har sagt i denne stortingsmeldingen «Natur for livet» at sånn skal det være. Og da får det være sånn da. Og så er det jo spørsmål, hva er N1s rolle egentlig i denne naturkartleggingen? Eller i det hele tatt? Og da har jeg en figur her fra en veileder for registrering av kulturminner egentlig, som Riksantikvaren og Miljødirektoratet lagde for mange år siden.
Og den sier at i en konsekvensanalyse så går man gjennom mange faser. Og en av disse fasene, det er fase 2, å beskrive naturvariasjon, altså beskrive kulturminner eller beskrive et eller annet. Alt starter jo der. Først må vi vite hvordan ting er, og så etterpå så kan vi begynne å diskutere hva skal vi gjøre med det, hvordan skal vi forvalte det, skal vi verne det, eller skal vi hogge skogen, eller hva skal vi gjøre for noe? NIN har bare en rolle i dette her, og det er den. NIN er et system for å beskrive naturvariasjon. NIN skal ikke si noen ting om dette her som vi beskriver er verneverdig eller ikke, eller om det har stor verdi som trelast eller hva som helst. NIN skal fylle de ulike samfunnssektorenes behov for en objektiv, i den grad noe kan være objektivt, i hvert fall verdinøytral beskrivelse av natur. Det betyr at NIN skal hjelpe oss til å kunne beskrive naturtyper med egenskaper, og også forekomst og mengde arter kan vi bruke en igjen til å beskrive på en standardisert måte. Og så får hver enkelt bruker bruke denne informasjonen her til å finne ut hva det skal bety i forhold til hvilke verdier for eksempel da den sektoren er satt til å forholde seg. Og da kan det godt tenkes at de ulike sektorene kommer til å komme til forskjellige resultat basert på samme kunnskapsgrunnlag, og det er helt ok. For oss som jobber med en igjen er det helt ok. Vår rolle er bare å kunne beskrive på en så nøytral måte, så alle skal kunne ha tillit til den informasjonen som er beskrevet ved hjelp av NIN. Sånn. Nå er det sånn at hvis systemet skal være verdinøytralt, så må det være etterprøvbart. Og det er jo spørsmål, hva betyr det at det er etterprøvbart? Ja, i en sånn vitenskapelig sammenheng, så betyr jo det at hvis det er flere som prøver å finne ut av noen ting, så skal de kunne komme fram til samme resultat hvis det da er en etterprøvbar metodikk som ligger til grunn. Og jeg har bare tatt med noen eksempler her på hva etterprøvbarhet vil si i denne sammenhengen her. Det vil jo for eksempel da si at det må være noen kriterier for å bestemme om for eksempel flomskogsmark da skal være en egen hovedtype igjen i N-systemet. Eller om det skal være egne grunntyper for olivinskog, eller skredskogsmark, eller ja, vi kan fortsette sånn med egentlig hva som helst. Hva er det som skal få lov til å være typer i systemet? Det er jo da et spørsmål. Og for at systemet skal være etterprøvbart, så må vi ha regler som forteller oss hvordan det skal være. Og de reglene, de kommer vi da til å gå gjennom i løpet av dagen. Jeg skal forklare både det økologisk-teoretiske grunnlaget og hvordan reglene er, hvordan vi kommer fram til det som da blir et typesystem til slutt. Så vi må ha klare regler, og de må bygge på å ha et teoretisk grunnlag. Og vi må ha en metode for å teste om det vi foreslår, som noen kommer opp med som en god idé på en ny naturtype eller noe sånt, og faktisk tilfredsstiller de reglene. Så her fra med NIN2 så har vi prøvd å lage et kriterie- og regelbasert system. Men det er ikke lett. Det er utrolig mange vanskeligheter vi står overfor når vi skal lage et naturtypesystem. Og en av de utfordringene er jo at det er variasjon på så utrolig mange skalaer. Skal vi begynne med individer, eller skal vi se på populasjoner, eller samfunn, livsmedie, hva skal vi gjøre med det? Eller er det hele økosystemet vi skal lage system for, eller landskap, eller alt sammen på en gang, eller hva er det egentlig for noe? For naturmangfoldet er så uendelig stort på alle mulige skalaer i rom og i tid. For naturen endrer seg også. Så det er et enormt kaos av variasjon. Enormt mye variasjon, og da må vi jo ha en formening eller en teori om hvordan denne variasjonen her egentlig, hvordan system det er i den variasjonen da, for å kunne klare å lage noen typer ut av dette her. Og det vi har gjort da, det er at vi har jo endt opp med et system som 1-1-2 ser ut sånn, så vi har da en naturmangfoldhierarki, som vi har kalt det. Det er alt fra individ og oppover, som jeg viste på den forrige figuren, opp igjennom til landskap, som fanger opp variasjon på de ulike rommelige skalaene. Og til venstre for streken så har vi da det som har å gjøre med arten, og til høyre så har vi livsmedium, som da er det ja, geologiske eller geomorfologiske, altså abiotiske, som artene forholder seg til, og over den røde streken så kobler vi dette sammen, og da får vi økosystemer og landskap hvor vi ser på artsmangfoldet og det abiotiske miljøet sammen.
Og så igjen da, så har vi laget typeindelinger for økosystemer. En økosystem, det brukes som et begrep om så mange forskjellige ting, at vi da valgte å kalle dette typesystemet for natursystem i stedet. Og det jo vel innarbeidet nå. Så har vi typesystem for landskapstyper, som da fanger opp variasjon på en grovere romlig skala. Som vi lanserte som NIN versjon 2.2 våren 2019, og så har vi en indeling som vi har arvet fra NIN versjon 1 av livsmedier, altså levestedet til organismene. Så alt kan jo potensielt være et livsmedium for et eller annet. Vi er et livsmedium for noe vi har bruk for som lever inni oss, og noe som vi kanskje ikke er fullt så glad for å ha der. Men alt kan plasseres til et livsmedium. Ok, og så når vi skal lage typesystem, så må vi jo ha en måte å systematisere disse typene på. Og igjen, natursysteminndelingen, den ser ut sånn, det er dette vi skal snakke om senere i dag. Men den ser ut sånn som dette her, at vi har tre nivåer med hovedtypegrupper øverst, og som deles i hovedtyper, som deles i grunntyper. Og som vi også skal snakke masse om, disse grunntypene, de forholder seg da til gradienter i miljøet. Sånn som vi ser i det diagrammet på nederst til venstre der, hvor vi har to gradienter i miljøforhold, som her i skog er kalt uttørkingsfare og kalkinnhold. Så tar vi og ruter opp dette økologiske rommet i et antall ruter, og så får vi da en grunntype i hver rute. Det er sånne store trekk, sånn som der. Men dette skal vi jo snakke om i detalj. Nå er det liksom bare for at dere skal få et litt overblikk. Så natursystem, det er jo da for eksempel skogsmark og elvemannmasser og fjordvannmasser og oppdyrket vare i eng og løst sterkt endret fastmark. Det er et grustak på andre siden av dalen her. Dette er fra Modalen i Nord-Hordaland. Så kan vi ta det store blikket, landskapstyper. Ja, da finner vi nedskåret fjordlandskap med moderat jordbrukspreg og middels omfang av infrastruktur. Det er liksom her hvor det lille senteret i Mo ligger. Og bak der så har vi et nedskåret dallandskap. Dalen fortsetter jo ut i fjorden, men når vi da har en kystlinje her, så blir det da fjord og ikke dal. Og sånn holder vi på. Det er bare som et eksempel av livsmedium. Nei, det er jo levestedet til organismene. Så her har vi jo livsmedium på bark. Vi har livsmedium levende vedaktige planter. Syntetiske livsmedier på land, det er taket på et hus nede på flata der. Og her har vi et livsmedium som er, eller to livsmedier i hvert fall. Vi har en stein, og så har vi et amfibium som sitter oppå der, men så er den sikkert også livsmedium for noen som sitter på eller i den igjen. Så her har vi prøvd da å få en systematikk i alt mulig, på alle mulige slags skalanivåer i rom og tid. Og kartleggingsmetodikk, det er også en integrert del av NIN-systemet, som veldig mange av dere helt sikkert vet, og det er sikkert derfor mange av dere er her også, fordi at NIN brukes i kartlegging. Og kartleggingsmetodikken, den er en integrert del av systemet, men kartleggingsmetodikken, eller behovet for en metodikk for kartlegging, påvirker ikke selve typesystemet, men når jeg sier at kartleggingsmetodikk er en integrert del av systemet, det jeg mener da, det er at det er en metode for kartlegging som også er en del av NIN-pakka, da, som bygger på typesystemet og på disse andre egenskapene som vi kan beskrive, som vi også kommer tilbake til. Så et NIN-typekart kan for eksempel se ut sånn, for 1 kvadratkilometer på Finse, hvor det er 700 og et eller annet naturtypefigurer som ligger som smale striper som følger topografien, for sånn er det på fjellet. At naturtypevariasjon er veldig sterkt knyttet til topografi, og da blir et naturtypekart gjerne seende sånn ut. Og tilretteleggingen av typesystemet for kartlegging, det består jo da i at vi tar og slår sammen de fineste typene våre, grunntypene, til enheter som passer til kartlegging i ulike målestokker. Nå er det sånn at NIN-systemet skal jo være basert på teori, ellers så blir det ikke verdinøytralt og etterprøvbart. Og gjennom arbeidet med NIN så har vi hele tiden hatt en ambisjon om at på et eller annet tidspunkt så måtte vi få skrevet en vitenskapelig artikkel og få fagfellevurdert det vi har gjort, da, sånn at systemet står litt sterkere, at vi på en måte har fått en godkjenning fra det internasjonale forskersamfunnet. Og det har vi gjort som en del av arbeidet med NIN 3,
Og da, når man skal publisere noe som egentlig handler om Norge internasjonalt, så må vi generalisere det. Da blir det snakk om å publisere prinsippene for å systematisere naturvariasjon. Og det er det denne artikkelen her, som ble publisert i 2020, handler om. Og da heter det ikke NIN lenger, da heter det Ecosyst, Ecological Systematics. Og jeg kommer litt tilbake til noen av disse prinsippene her etter hvert. Det er på en måte en oppsummering av det som har vært hovedprinsippene bak NIN, og litt utvikling fram mot NIN versjon 3 da. Men det kommer jeg til å snakke om i morgen. Så NIN i denne sammenhengen her, det er en måte å implementere de prinsippene på. Og det kan gjøres på mange andre måter, og vi tror jo også at de samme prinsippene kan brukes til å systematisere naturvariasjon i andre deler av verden. Selv om ingen har prøvd den, da, så tror vi det. Og det handler da i bunn og grunn om tre forskjellige ting. Altså naturvariasjon deles i utgangspunktet i tre forskjellige deler. Og det er biodiversitet, det er organismene. Geodiversitet er miljøet, geologien, landformene. Og så kobles dette sammen, og det er da vi får økosystemer og landskap. Så det er jo en sånn veldig, veldig, veldig forenklet teoretisk måte å tenke på naturvariasjon på, men som kan være et utgangspunkt da for å prøve å lage system i all denne galskapen.